Sånn, ok, nå filmer jeg. Let's go! Ja, ja, ja. Skal bare kjøpe noen items her. You've got dangerous eyes. Ja, da får vi se hva som skjer i dag, da. Ja, for så hvordan det blir å filme... Tilfelle vi... Tilfelle det er vi som klarer å få dem til å bli eid her nå. Jeg synes det ut som folk tviler på at det er kommentarer, altså. Oi, det er den der. Folk er så stygge i hodet sitt da, når det er kommentarer, vet du, så. Jo, men... få dem til å følge etter nå. Det er folk som ikke har respekt for andre, vet du, så. Det er sånn at det er vanskelig, det er sånn, altså, alle tror at de er bedre enn andre, så er det best å bevise det med en gang, i stedet for å skrive mettetull. Ja. Jeg gir noe faen i hva altså folk mener, ja. Kom, vi stikker og hjelper han her, du. Kom her. Ta og kjør slow dem. Jeg får ikke gjort det akkurat nå, når de... Jeg har ikke noe sånne slow ting enda. Åh, sant det. Minions has spawned. I've got a good feeling about this. Bang. Hold deg unna henne, det er fyren som tek denne sjelen din, eller en greie der, henne er skummel. Ja, men vi klarer nok å ta den. Ja, ja, det er klart det, men altså, jeg lover deg, henne der, livet går ned fort, altså, hvis du står inne i den for lenge. Ja, sånn at vi løper unna, vet du. Han der personen jeg er, løper så stygt. Han der, hun der hammer-person. Det er stygge. Poppy? Liker du ikke. Nei vel, vi kan gjøre noe med det. Sånn da. Hallo, Poppy. I know what I'm doing. Vi sikkert ikke har det sånn, da tipper jeg, for det... Sånn da, sånn da! Oi! Flyg deg unna, Anna! Flyg unna, Anna! Gjør det nå! Gå på Poppy! Gå på Poppy! Men han går på meg! Ja, men jeg healer deg! Kom! Faen, da! Nei! Åh, stygge hadde jeg brukt opp denne dingen, da! Han så brukte den for langt unna, jeg vet ikke. Jeg var litt sånn akkurat utenfor området. Nå kommer det garantert en kommentar. Du kan bare prøve seg. Ja, da skulle de ha sett at report for unskilled på det andre laget. The fun begins. Åh, jeg synes nå den var stygg også, jeg. Det er liksom egentlig bare frekt. De folk som er sånn kan bedre så langt til helvete, for de har ikke noe spill å gjøre hvis de ikke klarer å oppføre seg. You've got dangerous eyes. I like that. Ja, jeg går på turreten litt mer, ja. Utnytt sjansen. Flyg under den, eller? Han der skal jeg, og jeg elsker øye han der. Sånn, nå skjer den rundes. Jeg vil være med på moroa. Han er i hvert fall Aiden hele tiden før han har spilt mot den. Hvis jeg får med håpen på den litt her. Jeg skjønte å ta litt tid. Sure you can handle me, summoner. Du kan finne opp et ting å hjelpe. Han gir vel sikkert en beskjed å hoppe her, hvis han... Ja, jeg tenker det. Ok, nå kom hun til. Jeg fikk en bra hit med den.
Sånn akkurat... Nei, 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 nei. Uff da. Det er da waste mana her. Ja, jeg liker å waste mana, skjønner du. Mana waste er det som teller, vet du. Ah, de går for mye. Stik på dem. De står stille. You have slain an enemy. Oh, Poppy nå. You've got dangerous eyes. I like that. Ok, faen, egentlig bare kom her. Sure you can handle me, summoner. Stikk, turreten kommer til å gå på. Åh, det gjorde det nå. Jeg må stikke og kjøpe items, ja, for det, hvis ikke så blir det fort mye bortkastet penger, så det er bedre å la det komme. Skal vi se, attack, speed, bør vel... Kanskje vurderes først? Don't get cocky. Oi, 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 Ed! Ah! Tok en god hit på hun der... Poppy? Ja. Ok. Det er så kong å spille på... Åh, når folk du kjenner, liksom. Hit. Tror du noen må stikke opp og passe på, egentlig? Guns blazing. Passe på hva da? Midt på der. Sjekk på at det ble dead der, da. Nothing but powder monkeys. Mana waste. Gå opp på tårnet og knøs det. Åh, gå opp på henne der. Step 2. Oi, nå kommer rullende dretter. Ok, gå opp på. Jeg har healing. Poppy. Ok, nå gir vi faen her. Drep litt sånne minions, og så flyger jeg. Oi! Der ja, der brukte jeg en feil spill, men. Jeg må få hatt litt håpen, ass. Recall du også, du får kjøpt litt item, så sikkert litt gull å bruke. Ja. Å, jeg hadde så jækla mye gull da, ja. Set sail! Jeg følger aldri med på gullet, jeg burde kanskje lære meg hvordan jeg gjør det. Sist gang jeg var med på dette her, så hadde jeg liksom 2000 gull uten å legge merke til det. Oi, sånn da, jeg kan kjøpe ting, ja. Mm. Jeg gjemmer meg inn i busket her, ja. Kanskje blir noe surprise attack? Nei, jeg kan gå først, ja, så... Step 2! Jeg kommer, ja. The fun begins. Jeg føler til å klare bare. Vi takket om den har kjent til tørretten. Nothing but powder monkeys. An enemy has been slain. Not a problem. Da feller jeg med den, ass. Er du da litt dum, eller? Vi burde jo liksom gå på oss, da, men... Tror jeg meg litt sånn... Litt nybis. Kom igjen, da. Der, ja. Vi får
fordi i kommentarer så kan vi tydeligvis ikke skryte på oss der vi helst, så vi er noe gode, så. Men jeg synes nå det går mer enn bra nok, jeg, så. Vi spiller for å ha det moro, uansett hva de sier. Ja. Hopp igjen der. Han vil stikke av han, da. Gå på den der som ruller der. Hopp jeg klarer å stikke av nå. Får du helt? Svarte! Nei! Jeg får ikke stikke av selv, El. Ja. Ja, det er så faen. Vi skal se. Enemy killing spree. Ai, ai, ai. Ja, ja. Sånn kan det gå. Heh. Respawner om to. Don't get cocky. Your team has destroyed a turret. Hmm. Har han på laget vært disconnectet eller noe? Nei. Han destroyer nettet en turret, så. Men, han er veldig stille, for å si det sånn. Ja. Det er mulig. Stikker han fra deg. Ja, vel, det er bare stikker, vet. Helt greit, det. Og der tappte de en. Der igjen. Ok, skal vi se. Flyg litt under her først. Skal vi se. Gå på en del. Ja, du takk aldri killa, gutt! Poppy, kom igjen. Gå på. Jeg har ikke noe min valg. Kom til bare sånn at du ikke flyger den der. Da tror jeg det blir... Slayed med en gang. Ja. Skal vi se... Bang! Skal vi flyge unna litt? Skal vi se... Jeg tror... Vent til en min er ferdig. Nå kan vi gå på. Nei, han løpte. Ikke løpte han der nå. Gå på en der. Ok, nå må vi løpe her. Løpe. Sure you can handle me, Summoner. Nå får jeg prøve å holde opp det. Jeg skal... med en recall og litt. Det kommer til å bli død med en gang, jeg. Nei, da du klarer dette. Skal vi se. Får jeg i gang litt effektspillet, vet du, så blir det greier. Så... hørte noen kommentarer på items jeg kjøpte, og at de ikke likte, brukte... Å nei, nå går de tre på meg! Ikke da. Nå er det nok mulig en andre fyren å DC, med mindre enn bare død. Hvem da? På laget vårt? Mhm. Nei, han går bort her, han. Han kommer ned nå, sånn. Eller med meg, hvertfall. Nå går det på tre på meg her, så... Hvis du løper bak, så møter du oss. Så
helvete. Dangerous eyes. I like that. Sånn skal jeg gjøre det. Mm. Og jeg glemmer å drekke potionen min og greier. Åh. No pray, no pay. Han ble tatt i borte. Å nei, det var jeg som var borte. Rett der. Jeg glemte helt at fellet den, altså sånn. Your team has destroyed a turret. Ah, mulig. Ah, den er så kongestandig helt, ja. Den mora brukte folk som driver å stikke av helt, ja, så bare, nei, det ikke blir. I know what I'm doing. Kjem tilbake satt nå, ja. Har du kjøpt noen items egentlig, du? Nesten ikke. Eller jeg kjøpte et par da, men du burde komme ned hit nå. Jeg kjem. Don't get cocky. Jeg bør hjelpe en film å drepe den her, ja. Hjelp! Ja, der er det. Ikke da. Hvis du går midt på dem, så er den snart ødelagt. Altså, det er litt sånn... Jeg rakk å drepe ham da. Det er litt sånn vanskelig da, med så mange på en person, uansett. Jo da. Men det er ikke så jækla lurt å gå alene heller. Er det lenge før du respawner, eller? 17. Nei, ja, nå kunne vi ta litt vatten så lenge, men. Spenner nå. Ja. Kjører på... ...dems... ...tårnet dems først, men... Ja, nå blir det da. Ja, nå blir det opp. De gir opp hver eneste gang jeg er med! Rart med det. Victory! Ja, ja. G-set forresten. Ja. Og vi er noobs, ikke sant? Som alle flere sier. Ja. Ja, ja. Det er bare noen som aldri lærer seg respekt, vet du, så... Beklager, folkens.